Og da kan jeg gi ordet til Tuva Moflag fra Akershus. Tuva, forsamlingen din. Vær så god. Kjære partikamerater. Vi skulle jo vært sammen nå. Vært en del av et fellesskap. Men det å sitte alene foran en skjerm har vært hverdagen det siste året. Mange har vært på hjemmekontor. Studenter skulle vært på lesesalen og i auditoriet. De skulle vært på fester og kanskje få seg en kjæreste. Men de har vært så mye alene. Ensomhet og sosial isolasjon gjør noe med oss. Enten vi savner lesesalen, arbeidsplassen eller klassekameratene. Mange sliter psykisk nå. Og ungdommene våre sleit psykisk før pandemien også. Kriser forsterker det man sliter med allerede. Og i mange familier har det blitt tøffere det siste året. Arbeidsledighet, økonomisk usikkerhet, vold og overgrep. Og dere, denne pandemien er ikke slutt når siste vaksinestikk er satt. For dem som er hardest rammet av pandemien kan det ta både 1 og 2 år før hverdagen er tilbake til det normale. Vår nye regjering må håndtere pandemien etter pandemien. Til dere som sliter har vi et løfte. Vi skal være der for dere så lenge som det trengs. Vi skal gi ungdommen framtidstro igjen. Fordi vi skal løse klimakrisa på en sosialt rettferdig måte. Fordi vi skal sørge for at folk kommer tilbake i jobb igjen. Fordi vi skal gi folk helsehjelp når de trenger det. Og fordi vi skal gjenreise skolefellesskapet og sørge for at alle får være med i barnehage, SFO og i idretts- og kulturaktiviteter. Det er de eldste som har hatt den største sykdomsbyrden under denne pandemien, men det er de yngste som har hatt den største tiltaksbyrden. Derfor skal vi stille opp for dere på veien tilbake til en normal hverdag. Nå er det vanlige ungdommer sin tur.